jeg lærte dette av, det sånn åpenbart kanskje, men jeg måtte lære det, jeg lærte av Magan Gallery. Ja. Han har sånn der, jeg vet ikke om han har det fortsatt, men først så hadde han sånn liste på mobilen sin, med sånn fire, sånn bakgrunnen på mobilen, det var sånn fire ting, som var sånn der, jeg husker ikke de tre andre, men ene var sånn, spør om ting du vil ha. Er det sant? Og så spurte jeg sånn, hva er det? Du må bare spørre. Og så sa jeg, det funker for deg, for du er jo Magan Gallery. Du, ja. er jo karisma på flaske og alt. Si. Men sånn, nei, det funker for alle. Bare prøv. Og så har jeg testet, og så funker det. Ja. Ja, du sitter jo nå som programleder i Desken Brenner. Ja, det spurte jeg om. Gjorde du det? Ja, jeg spurte. Ok, dette må vi, når vi introduserer deg, så skal vi bare gønne videre. Velkommen til Fru Alstad inviterer, en podcast der jeg, Mette Alstad, snakker med interessante og morsomme mennesker, og med meg i studio i dag har jeg Marius Torkelsen, stand-up-komiker og programleder i Desken Brenner. Hallo. Jeg har funnet ut at jeg sier gønne på hver gang jeg introduserer, så gønner jeg på videre. Yeah. Jeg vet ikke om det så mye gønning, men spurte du? Fortell, for det er jeg kjempenysgjerrig på. Fordi du har Desken Brenner, podcast i NRK, som er veldig gøy å introdusere deg i denne. Jo, men det er ikke nødvendigvis overlappende lyttere. Nei, det kan hende at ikke alle de 60.000 også hører på denne. Nei, det, altså jeg... fordi det er jo Odda, Odd Magnus Williamson, Tara Lina, Shahin og Amalie Stuve. Yeah. Alle tre er jo enten veldig kjent fra før, eller veldig kjente NRK-profiler blitt. Ja, ja. Og så er det deg! Og så er det meg! Ja. Og det er et mirakel. Jeg har vært komiker lenge, men så har jeg jobbet med tekst liksom, en stund da, sånn jeg virkelig prøvde å komme meg inn i det liksom, manusfeltet. Ja. At jeg på siden og blir sånn, tekstforfatter, sånn liksom, ja, også skrive for andre. Mm. Og så jobbet jeg jo på starten av fjoråret, så jobbet jeg på den siste sesongen av Kost til kvelds, ja. Og skrev liksom manus der. Det var sånn skrift for talkshow, var liksom sånn drømmegigant på en måte da. Mm. Skikkelig fett, og så tok det 3 uker etter jeg fikk den jobben, og så la de ned hele greia. Ja. Så det var litt sånn... Men det førte til var at litt på sommeren så fikk jeg en melding av Markus Neby, hvor han var sånn, NRK skal lage... Hørte du som Markus Neby et lite øyeblikk der? Ja! Det er min beste parodi. Ja. Alright! Men han var sånn, NRK skal lage en sånn der satire-humor-podcast-pilot. De trenger noen til å skrive. Mm. Er du interessert i det? Eller kan jeg anbefale deg? Så ja, selvfølgelig, det er gøy, liksom. Og så kom jeg inn der, og det var da det som skulle bli Desken Brenner etter hvert, da. Mm. Men da var jeg med å lage en pilot først, hvor jeg bare skrev manus, på en måte, da, eller sånn, ja. Yeah. Og så testet de en gjeng da. Mm. Og så ble det ikke den gjengen der, av ulike grunner, på en måte. Yeah. Og det er spennende. Men det får du sikkert ikke snakke om, men det er spennende likevel. Ja, ja, det er litt sånn der, jeg vet ikke helt sånn, det jeg måtte skjønne, at NRK har jobbet med den, liksom, den ideen om å ha en annen nyhetssatirepodcast liksom lenge, tror jeg, sånn, siden starten av 2022 eller noe sånt. Oi! For de testet masse forskjellige konstellasjoner av folk og sånn, da. Gøy. Det er sikkert derfor det funker så bra som det gjør også, da. Ja, på en måte, litt sånn, altså i hvert fall at, jeg tror på en måte, at det har vært veldig mange ledere i NRK som har vært involvert i akkurat dette prosjektet her, så måtte hver gang man har laget en pilot, så har den blitt sendt liksom, rundt omkring i hele NRK-systemet, og så har folk jo sagt liksom, hva de liker og ikke liker, så tror jeg måtte, de har sett et eller annet etter noe spesifikt, uten at ingen helt har visst hva det har vært. Ja, klassisk kundeperson. Ja. Du ser bare at det er feil. Ja, du ser bare at det er feil, og så tror jeg måtte, at det har blitt noen som egentlig ville ha, og så kunne ikke de likevel. Det var mye sånn frem og tilbake da. Ja. Men når det ikke ble noe av den første piloten, så skulle lage en ny pilot, og så liksom, senere på høsten, altså dagen før man skulle spille en den, så var det en av de deltakerne som trakk seg. Oi! Og da plutselig var det sånn, shit, vi trenger en liksom, tredje person da, og helst en kjent person. Ok, så planen var at det skulle være 3? Eller skulle det være 4? Jeg tror liksom, 3 eller 4 da. Og så tror jeg at de hadde tenkt at de ville gjerne ha med Tara. Liksom, at, ja, det er veldig forståelig. Det var veldig sånn, hun liksom... Smart og kul. Smart og kul, og liksom passer veldig bra i en sånn programlederrolle som ikke hadde fått testet seg så mye før, på en måte, da. Ja.
Og så, siden da en person trakk seg, så trengte man en ny erstatter for vedkommende, og gjerne da en kjent person, og da var liksom, da ble Odda liksom pitchet inn som et forslag, da, så hørte jeg med han, og så var han keen på det. Mm. Og da liksom, husker jeg, da sendte jeg, apropos å spørre da, ja. Så sendte jeg mail til han som som redaktør eller sjef i NRK Lydunderholdning, og var sånn der, jeg skjønner at dere liksom, vil ha noen kjente fjes og sånn, men her er bare casen for meg på en måte da, fordi jeg har liksom, jeg har, for det første så har jeg jo nå, jeg veldig liksom, dedikert til denne podcasten, jeg har vært med liksom, på to piloter og jeg kan skrive og liksom og sånn, og jeg er jo komiker og liksom kødder en del med sånne ting i utgangspunktet, jeg har mye erfaring med det, mm. Og så har jeg også lagd en podcast tidligere som var mer sånn kommunikasjon og markedsførings retta, men også humor om det, sånn panelgreier som jeg lagde liksom, 200 episoder før da. Mm. Jeg har liksom, erfaring med det, så måtte, hvis dere velger meg, du får ikke noen flere lyttere nødvendigvis av det, men du får liksom, disse tre tingene her da. Ja. Og så svarte han sånn, ja, ok, ja, takk for innspillet. Vi ser et noe mer kjente, men det godt å vite at vi måtte ha deg hvis vi skulle trenge det. Mm. Hvis alle sier nei. Ja, typ da. Han så det, så er det jo sånn, jeg skjønner det, og så og så hadde vi et møte da med Odda og meg og Tara, og jeg tror ikke Amalie var med i det møtet der, og så hvor liksom man skulle pitche der til Odda og si sånn, dette er podcasten, Tara skal være programleder, Marie skal være tekstforfatter, er du keen på å være med? Mm. Og så var det jævlig god stemning i det møtet, og masse kødding og sånn, og så sa han ja, og så bare snakket om, ok, hvem skal være liksom, de andre som skal være med? Og da var Odda sånn, ja, men hva med Marius da? Kan vi ikke teste Marius? Da hadde jeg allerede sendt mailen til han sjefen da. Og så var det sånn, ja, det kan vi jo teste. Og så lagde vi en pilot, og så bestilte de den. Å, så gøy! Så det var skikkelig sånn der, ja. Jo, men det er kjempeviktig. Fordi det har jo, du og jeg startet vel cirka likt freelance-karrieren vår. Ja. Fordi vi jobbet 100% begge to. Ja. Var stand-up-komikere ved siden av. Og på et eller annet tidspunkt så blir jo det mye. Ja. Jeg husker veldig godt da jeg var fersk, så husker jeg Ole So nettopp hadde sagt opp og gått veldig, veldig inn som stand-up-komiker, ellers ja. Så bare pratet jeg med han om det. Jeg husker ja. Ikke helt. Ja, da du startet med stand-up. Mm. Ja. At han var sånn, nei, men det gikk ikke lenger å balansere det. Og jeg skulle tenkt sånn, ja, det går. Men så går det jo på et tidspunkt ikke da. Nei. Hvis man har veldig lyst. Nei. Men det er jo fortsatt kjempeskummelt å gå frilans uten å vite hva man går til. Ja, jeg merket sånn, jeg fordover jo nå er det, så januar 2022 tror jeg, måtte jeg, da var det min første måned som full freelance på en måte da. Mm. Men det som jeg føler skjedde for min del i hvert fall, da jeg liksom sa opp jobben, liksom, det største for meg var å fortelle det til andre. Ja. At jeg synes jeg la ut en veldig sånn klein Facebook-melding, sånn, nå er jeg freelance, og på LinkedIn la jeg ut bare sånn, nå er jeg freelance, nå går jeg all in for humor-drømmen, og har lyst til å leve av det, trenger jobb og penger og alt sånt, dette er spennende. Og bare det å fortelle det, da måtte jeg føle at det, både overfor humor-miljøet, men også overfor liksom, andre som jeg måtte kjente, så, som kanskje kunne gi meg jobb, så for det viser seg, ja, men jeg har lyst til å gjøre dette. Mm. Og det gjorde at jeg fikk noen sånn henvendelser med en gang, som var liksom litt sånn småting her og der, som på en måte ikke hadde fått, hvis jeg ikke hadde liksom, fortalt om det på en måte. Nei. Og det å måtte vise at jeg ville det, på en måte ga noe da. Og det, ja. var litt kult. Og det er jo kjempesårbart også, å si det høyt, fordi ja, ja. Hvis du ikke får noe ut av det, så har du på en måte sagt opp jobben, og står og banker på døra da. Ja. Og det er jo en veldig sårbar situasjon å være i, det der å si sånn, ja, lua i hånda. Ja. Er det noe plass til meg inni dette skriverommet? Ja, ja, ja. Ja. Men ja, det så deilig når man får da en henvendelse her, en henvendelse der, for å få litt sånn bensin på det bålet. Ja, ja. Og så at det faktisk funker å spørre da. Ja, det har vært sånn. Og så er det jo, føler jeg at sånn, de to årene som jeg prøvde å måtte leve av dette nå, så er det veldig sånn periode hvor sånn, det er mye som kommer, og så er det periode hvor det er veldig, veldig stille. Sånn, sånn i høst, sånn parallelt med alt dette her desken-greiene skjedde, så var det egentlig mega stille, ellers på en måte da. Ja. Ingenting som liksom dukket opp, og lite jobber, og da jeg var helt sånn på grensa til å være sånn, dette går ikke, liksom. Nei. Jeg må få meg en jobb igjen, jeg må liksom
både som pengemessig og bare gå en måned uten å ha noe å gjøre, ble ikke produktiv nok sånn. Nei, og du har jo vært med på Desken Brenner-prosjektet, så du vet at det kan utsettes igjen. Ja, ja, selvfølgelig. Sannsynligvis. Det har tatt liksom 2 år å komme hit, så det kan ta 1 år til, så for NRK så spiller ikke den rollen på en måte. Det vil bare at det blir riktig. Ja. Ikke sant? Og så sånn, hvorfor skal de sånn velge meg? Sånn, når det finnes masse andre folk som mer kjente og sånn der. Og det kan vi være ærlige på, at det jo ofte man blir valgt bort. Ja, ja. Og det jo sånn, det jo hele naturen i bransjen, på en måte. Sånn der, det jo få plasser og mange mennesker som vil det samme. Og man, jeg føler at det sånn, selger meg som en eller annen vare, da. Og liksom, hva er merkevaren Mari Søkkelsen, på en måte. Den og det jo det som stress med det også. Fordi når du da ikke får jobben fordi produktet ditt feil, så det på en måte du som feil. Ja. Og den litt sånn, den må man være ganske god på å skille mellom hva som produktet, og hva som bare at du fortsatt et bra menneske, og ja, ja. De vil gjerne jobbe med deg, ja, ja. Men du passer ikke inn her nå. Ja. Men da det jo også fantastisk når man får muligheten. Ja, ja, det føles helt sånn magisk ut, sånn der, altså... Jeg tror hvis jeg skulle beskrevet min sånn drømmesituasjon for 2 år siden, så det akkurat det, sånn, akkurat det jeg har nå. Altså, men det skjønner jeg. At det, sånn, det å få lov å lage noe på noe som jeg måtte, er opptatt av utgangspunktet, og det er liksom, noen som står bak og backer det, og vi har mye lyttere, og lager det med 3 andre som er veldig sånn, fine å jobbe med. Ja, du får både jobbe i teamredaksjon, gjøre det som jo kan være veldig ensomt med stand-up, da. Mm. Du har en ganske sånn fast ting, fordi det skjer en gang i uka, så det er noe du må forholde deg til. Du har på en måte en jobb å gå til, du får lage gøye ting, og du får for å snakke litt løs om det, sånn, sitte og slarve, selv om det selvfølgelig er veldig tight, så får du sitte og bare tøyse også. Ja. Herregud, ja, det er veldig deilig. Ja. Og så må jeg bare spesifisere at det er faktisk veldig viktig at du er jo et unikt snøfnugg også. Ja, du er ikke bare hvit heterofilmann. Du er jo Marius. Jo, ja, det er heldigvis, holdt jeg på å si. Men, og hvis man går på person, så er det jo ikke så mange som deg. Nei, det håper jeg jo ikke. Det synes jeg ikke. Nei, det er bra, på en måte. Og jeg synes jo dere fyller hverandre veldig godt ut. Så jeg skjønner jo at NRK til slutt turte å ta sjansen på en konstellasjon. Ja. Og det har gått helt sykt bra. Det har det, altså. Men har det gått fra start? Var det liksom første episode hadde 60 000 lytter omtrent? Jeg tror det. Vi fikk jo en veldig sånn bra, liksom, syk sånn promopakke av NRK. Mm. De gikk virkelig all out for å måtte fortelle mest mulig folk at denne podcasten kom. Men vi hadde laget jo en sånn nesten 1 minutts videopromo. Som har gått rundt før og etter Nytt på Nytt, og rundt Debatten, og etter Dagsrevyen og sånn. Ja, på linjæren. På linjær. Det er jo en million som bare ser den, da. Ja. Og det var også, og i den promovideoen så er det liksom, det er pyro, det er stuntmenn som brenner, og det er sånn, konseptet er et nyhetsstudio. Det er litt sånn Fox News-parodi. Fox News-estetikk, og så begynner ting å brenne samtidig, og så bare blir det mer og mer flammer. Mm. Og så er vi i en måte helt sånn uanfektet av det, da. Når vi satt i et møte, og en måte skulle bare drøfte, sånn, ja, vi må komme på en eller annen promo-idé, så ja, kanskje det har vært litt gøy, liksom. Ok, da leier vi en eller annen industrihall, og vi får inn pyrofolk, og vi har stuntmenn, og bare sånn, shit, dette er jo den dyreste podcast-promo som er laget, føler jeg. Så jeg følte at liksom, veldig mange fikk med seg at det kom, da. Ja. Og noen var litt forvirret på om det var TV-program, eller hva det var for noe, da. Men veldig så... Den første episoden tror jeg hadde... Det var 50-60 000 lytter eller noe sånt, da. Mm. Og nå ligger vi liksom på rundt 70... Ja, mellom 70 og 80. Oi, det har bare steget da. Ja, det har gått veldig riktig retning. Altså. Fy søren. Merker du noen forskjell på deg og for eksempel? Altså litt sånn drypp her og der. Sånn der. Det er jo ikke så mange som har sett fjeset mitt, men en del som har hørt stemmen. Altså jeg var, forrige uke så var jeg og så på Tore og Haralds podcast. Ja, live? Live på Scenesentrum Scene. Hvor mange billetter hadde de solgt? Fordi jeg hører på podcasten, og de snakket veldig om at de hadde solgt så lite. Ja. Jeg klarte ikke helt å tro på det. Nei, det var solgt lite i Kristiansand, tror jeg. Det var fullt på Scenesentrum Scene. Ja, ikke sant, det var det. Så, ja, de koketerte litt. Ja, jeg tror det er en måte jeg promostet til å si det. Ja.
Men da satt jeg liksom, satt med to kompiser, og så gikk begge de to igjen, kjøpte øl og en gikk på doen og sånt. Og da, mens de er borte, så snur han, som sagt, sitter foran seg, foran meg, seg, og sier sånn, er du i desken brenner? Kjenner jeg stemmen din? Jeg var sånn, ja, så ikke det så fedt. Men du ble nevnt i Tore Haralds podcast da? Ja, jeg sendte inn en mail. Ja. Det var også litt stas da. Så, ja, det var veldig gøy. Ja. Så, jeg tenkte sånn, det kan ikke være en annen Marius Torkelsen nå. Nei, det var rart. Ja. Ja, jeg sendte en mail, fordi jeg hatt noen greie på at det var sånn AI Jonas Gahr Støre greie gjennom hele den sesongen her. Ja. Og så lot jeg bare merke til, for jeg satt og så på nyhetene her nå, og så var måtte Jonas Gahr Støre ekte da, på TV, og så snakker han, så var jeg sånn, følte jeg at jeg bare likte han litt. At jeg kjente han litt, sånn, så hvor kommer den følelsen herfra? Det er jo fra han der AI Jonas i podcasten, og det er helt sånn merkelig, bare sånn der, jeg tok meg selv i det da, så sendte jeg en mail, bare klarte det da, at det hadde skjedd. Liker du da, de har jo nå en AI om... Jeg føler at det var henne. Det er ikke henne. Knut Hamsun, er det? Ja, Knut Hamsun. Det var Henrik Ibsen, ikke nazi. De har Knut Hamsun også. Kan vi, han Knut... hadde vært nazi hvis han hadde fått muligheten. Ja, det er faktisk fullt mulig. Det hadde ikke overrasket meg. Men, ja, så det er gøy selvfølgelig, fordi de kjenner jo stemmen din mer enn de har sett deg på Desken Brenner. Ja. Så det er jo snart 100,000 mennesker som hører deg hvis du prater på trikken eller sånne ting. Så bare... Og det er jo stas, sånn at jeg har liksom, jeg har jo lagd flere podcaster i mitt liv, sånn der, som jeg nevnte, så er sånn, sånn, jeg og to andre, vi lagde en podcast med Norske Informasjonsrådgivere, så var det en sånn, jeg vil si, Desken Brenner-aktig podcast, bare om medie- og kommunikasjonsbransjen, da. Gøy! Den lagde vi 3,5 år eller sånt, lagde 250 episoder, tror jeg den. som jeg er jo masse og vi hadde liksom, det var liksom mer sånn nisje da, så vi hadde kanskje lå på rundt sånn 1000 liter eller noe sånt da, som var bra liksom i 2014, hadde jeg på å si, eller fortsatt bra da, men, jo, men det er jo, altså det er jo hva de topp hvor mange podcastene, som er helt sånn insane høye lyttertall og så er det jo, de aller fleste er jo ikke, har ikke så mange lyttere nei, ikke sant, også, hvertfall ikke med kjente fjes, nei, uten kjente fjes nei og så lagde vi skrivemøte en annen podcast her på Juicy, med tre andre, sist, i fjor. Men liksom, i desken, så er det sånn der, plutselig en uke, sånn, i påskeuka, så var det færre lyttere da. Det var, liksom, da var det 50 000 eller sånt da, i stedet for 70 eller 80, og da sånn, føler jeg at jeg mistet flere lyttere på en uke enn jeg noen gang har hatt. Ja, sammenlignet. Sammenlignet i alt jeg har gjort. Ja, det er veldig gøy. Så sånn, det er så vilt det perspektivet der. Liksom, så der ja. Ja, men det er jo helt absurd. Jeg liker jo å tenke på mine... Jeg har veldig få lyttere. Men hvis jeg hadde stappet alle i et rom, så hadde det jo vært alt for mange å forholde seg til. Det er gøy at du sier stappet, for det er litt for lite rom. Du må jo få følelsen. Ikke sluppet inn. Nei, du stopper inn. Ja. Da bare, hold pølsen av, så jeg må bli lite luft om noen minutter. For å avspannetere. Det er sånn det alltid har det der. Ja. Hvis du hadde puttet alle mennesker i Norge inntil hverandre, så hadde de fylt opp Hedmark. Men jeg ser for meg, det rommet dere må ha. Ja. Fordi en ting er sånn, ja, fra 200-250 eller noe da, som hører på nå. Ja. Bare vent. Jeg er veldig glad i hver og en av dere. Selv. Men det der å se for seg de 100,000. Ja. Ja. Det går jo ikke. Det går jo ikke. Nei. Hvor skal de være? Jeg husker en gang jeg bodde i USA i sånn... Det er jo sykt mye mer enn for eksempel alle som stemmer rødt. Ja. Man kunne bli en politisk bevegelse, liksom. Ja, Desken Brenner. Ja. Partiet? Ja, ok, fortsatt du skulle si. Nei, bare... jeg var en gang bare på en sånn amerikansk fotballstadion, og der var det plass til 80,000 mennesker. På sitteplasser? Ja, og det er sånn der, og jeg er fra Tønsberg, og husker jeg satt der og tenkte sånn, her er det sånn to ganger så mange mennesker som bor i Tønsberg. Ja, og det får jeg helt sånn... Det var helt sånn mindfuck, er det et ord? Ja. Ja. Det vet jeg ikke om jeg har kommet på norsk enda. Nei. Hjerneknull. Hjerneknull. Sinnsknull. Men det, faktisk, det får jeg mindfuck av. Mhm.
at se for meg den, og ikke bare det at her er det to ganger Tønsberg, men for meg da, som ikke har vært på en så stor stadion, det bare se for meg 80 000 stoler. Ja, ja. Hvor kommer de fra, liksom? Ja. Det er så stor vaskejobb. Ja. De spiler sikkert. Ja, så tar det... Ja, det er sånn der Google-intervju-spørsmål. Sånn der, hvor lang tid har du å skru inn 80 000 stoler i en... må du beregne det inn i hodet i et eller annet svar? Ja, ja, ja. Ja, det er ikke for meg. Men merker du sånn... Får du flere booking-forespørsler, for eksempel? Sånn litt... Jeg føler det litt sånn slow burn, på en måte. Sånn, jeg har fått liksom 100 flere følgere på Instagram. Mm. Det er stas. Ja, ja, ja. Og... Du elsker hver en av de. Ja. Hadde du puttet de stappet inn i et rom? Ja, det er veldig få botter også, det er bra. Ja, ja, ja. Jeg føler for, med vilje. Mm. Og så litt sånn, litt booking-ting kanskje, men det er ikke noe sånn, sånn mye enda. Og jeg merker sånn der at jeg, som jeg sa, jeg er veldig fornøyd med, sånn, med der jeg er nå i livet mitt, så, men så er det veldig sånn der, det er så lett å, jeg på en måte prøver å ta meg selv i og ikke være sånn der, hva er neste nå? Ja. Hva kan jeg bruke dette til? Sånn der, blir jeg kjent nok? Blir jeg liksom, sånn der, det er sånn der, jeg føler meg litt sånn, man blir sånn skadet på det i, i denne ticket uansett da, men at jeg jobber veldig hardt med å være sånn liksom til stede i det som skjer nå på en måte, og at dette er en bra ting, og ikke liksom føle på at og burde, så får jeg like folk meg nok i forhold til, synes de at det er verdt at jeg er med sammen med de andre, de tre andre på en måte. Men det er det. Tilfører jeg noe? Ja. Er det noen som måtte bli mer interessert i meg som komiker i dette her? Liksom, hva skal det føre til? Ja. Og det er veldig slitsomt å hele tiden liksom jakte det. Ja, det skjønner jeg. Og det tror jeg er den, som du kaller det skaden, som også er den store forskjellen på det å drive med stand-up, og det å drive med radio da, som jo den podcasten må jo nesten regnes mer som radio, eller sånn, hvertfall med tanke på at den er på NRK og sånn da. Ja. Fordi for stand-up-komikere så er du på en måte bare, du er like god som det forrige settet ditt. Ja. Og hvis du gjør et dårlig sett foran de som booker der, så kan det enda du ikke får de jobbene, bare på grunn av en kveld. Sånn at du er liksom hele tiden avhengig av å hige etter noe, få flere følgere, vise at se, jeg kan selge billetter. Ja. Fordi du selger billetter, det er jo fortjenesten din på et vis. Ja. Så skjønner jeg at det sitter så godt. Men når det er en podcast i NRK, så, som de har brukt 2 år på å utvikle, ja. så kommer jo ikke de til å være sånn, nei, det funker ikke, etter 2 uker. Nei, sånn at nei. Du har jo... egentlig lov til å puste ut, ja. Men det er veldig vanskelig. Ja, det er det også. Det er liksom... eller det er for veldig sånn... uvant. Uvant, og jeg må være veldig bevisst på det. Mm. Det er veldig lett... Jeg merker at jeg har veldig lett for å bare spinne inn i en sånn der... ok, denne podcasten her, nå gjør det, og så hvis vi får lagt ut noe klipp, og de får nok views, så kanskje folk ser meg der, og så... Kanskje jeg da kan gjøre et nytt soloshow, og så selge mer billetter enn det forrige, og så kanskje det kan føre til. Altså, den ballen der stopper aldri, og det er ikke på noen av disse punktene i dette scenarioet hvor jeg kommer til å være fornøyd. Nei. Ikke sant? Faktisk liksom stoppe opp og være sånn, dette var det jeg ville. Sånn, som jeg sa, sånn, for et år siden, så tror jeg det var dette her jeg ville. Ja. Og nå skjer det, og det er bra. Men er du sånn som kan være redd for å kose deg for mye også? Sånn at liksom, hvis jeg koser meg for mye, og så skal det på en måte, blir det ikke noe fornyet sesong, for eksempel? Ja, litt, eller sånn. Det føles ikke helt ekte ut, da. På en måte. At det er sånn, det er litt sånn, det er ikke nødvendigvis å være redd for å bli avslørt, men jeg er bare redd, litt sånn redd for at det skal dukke opp noen andre som de bare tar inn i stedet for, på en måte. Ja. På en måte. Men sånn har jeg litt med andre ting. Sånn jeg fikk barn for 3 måneder siden. Gratulerer. Takk. Men det også føles på samme måte. Ja, ja, ja. Altså, det føles ikke ekte ut. Sånn der, og jeg er litt redd for sånn der, da er alt er bra med henne, at jeg bare sier bank i bordet, men jeg er sånn redd for at plutselig skal skje et eller annet, og så, ja. Men er du det med alt i livet? Nei. Det er mest de bra, veldig bra tingene? Det er mest de bra tingene, tror jeg. Ja. At, og det er sånn grunnmodus, på en måte, som bare
som bare ligger der. Sånn, det ikke sånn, det ikke veldig sånn at jeg går bevisst og tenker på det hele tiden. Nei. Det bare sånn grunnfølelse av sånn der, vær litt på vakt. Ja, men fordi, jeg kan kjenne meg igjen. Og jeg tror det kanskje handler litt om det der, at man er så veldig indoktrinert i det at, for eksempel jobb da, det skal være hardt og slitsomt. Ja. Ikke sant? Du skal ikke, hvis det er jobb, så skal du egentlig ikke kose deg, du skal kose deg når du er ferdig med jobben. Ja. Mens vi har jo på mange måter valgt jobber hvor vi også koser oss med jobben. Ja. Og at det føles kanskje litt sånn at du har lurt systemet, eller sånn, ja, men da er det ikke ekte da. Nei. Ja. For det er for hvertfall jeg sånn, ja, jeg ser for meg sånn, marerittet, da er sånn, nå har jeg det så bra. Ja. At, hva hvis, det kan jo ikke vare. Det går jo ikke an å ha det sånn her. Nei, nei. Det er jo ikke lov. Da man skal jo være mye mer sliten. Ja, ja, ja. Ja, men med barn er man jo veldig mye sliten, eller jeg i hvert fall det. Jo, jo, det, ja, det er jo en, liksom, en annen ting, da. Men det er bare ja, sånn at, det må bare, jeg tror bare, det må liksom ha litt tid for meg. Det bare tar tid for meg før det liksom lander. Ja. Og det føles som en del av meg. Men det skjønner jeg. Altså egentlig både da jobb og barn. Ja. Det er to veldig forskjellige ting. Har du hatt de cirka like lenge? Ja. Det er sant det. Så, det er vel første episode? Ja, det er jo først, altså det er jo, det er jo. Hva heter barnet ditt? Desken brenner? Bare brenner. Ja. Brenner del likt heter barnet. Nei, Live heter hun. Ja, koselig. Men vi skulle jo, det var helt, måtte, da besluttet at vi skulle lage denne podcasten, så var det sånn, vi skulle ha premiere 19. januar, ja, var jo sånn greie. Og så hadde vi termin 25. januar. Ja. Så jeg var sånn, ok, dette kan jo gå, det kan også ikke gå. Sånn, altså jeg får jo være med podcasten uansett, men det kunne fortelle at jeg ikke fikk vært med de første episodene på en måte da. Ja. Og så snakket jeg. Det var en litt rar start. Ja, kjemperar start. Det var sånn der, vi har en til, en som holder jakka di. Ja, ja, det er litt sånn. Og så så jeg for meg sånn der, for det jeg så for meg så var sånn der, at hvis jeg plutselig ikke var med, hvis det funket jævlig bra de første par episodene, så var jeg ikke med. Så ja, men da, ja, holder, det er rart å indosere en ny person. Vi bare holder det. Og han er ikke så kjent uansett. Ja, ja, han kan skrive manus, det går bra. Sånn, sånn der, sånn at det liksom at NRK hadde tenkt sånn, det var, ja, jeg var veldig, veldig gira på å være med. Og så selvfølgelig. Men du var giret på barnet også? Ja, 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 veldig. Det har også vært veldig med vilje. Ja, sykt med vilje. Sykt med vilje. Så den uka vi da skal måtte spille inn første episode, så skal jeg og Marte bare en tur opp på sykehuset for å sjekke noe blodtrykk og sånn på henne. Kjæresten din? Ja. Ja, håper jeg. Ja, ja. Og kone, samme person. Ja, det er sant. Ikke bare en random Marte inne i bildet her nå. Nei, jeg skal bare opp med en annen Marte og sjekke blodtrykket hennes da. Det er spennende. Jeg var interessert i blodtrykk. Men, det var den egentlig drømmepodcasten. Ja, ja, blodtrykk er med Marie Sorkensen. Det høres ut som en sånn samtalepodcast det også. Ja. Skal vi opp og sjekke blodtrykket mens vi har en liten intervjusesjon? Nå ser jeg det siger. Det er gøy det. Ja. Ble det en idé til Desken Brenner nå? Ja, faktisk. Ja, det liker jeg. Eller sånn der samarbeid med Norges blodtrykkforbund. Ja. Finnes det? Jeg vet ikke. Det høres sånn ut. Sånn der helgedagsreklame. Ja, det er veldig god poeng. Vi i Norges blodtrykkforbund. Dere har sikkert flere lyttere enn de har medlemmer. Kanskje. Kanskje likt, faktisk. Ja, det kan være. Ja, ja, det kan kanskje være. Det er overlappende. 100% overlappende. Men ok. Du skal sjekke Marte sitt blodtrykk. Og hun er kjempegravid. Marte er veldig gravid. Vi har termin om en uke. Jeg skal sjekke blodtrykket. Er på Rikshospitalet. Og så sier hun da legen som sjekker det. Sånn der, ja, dette er såpass høyt at jeg tror jeg bare. Sånn, hun spør sånn, har dere med dere fødebag? Hæ? Og så er jeg sånn, hva er det du sier? Og så, nei, det er så høyt. Jeg tror det er best å bare få det ut. Barnet her er ferdig, liksom. Og da vil de måtte. Åh, jeg bare orker ikke den endringen i deres følelse. Nei, det var litt sånn. Det var ikke så lenge til, men vi var jo ikke innstillt på at dette skulle skje noen gang. Man får jo som førstegangsfødende, så får man hele tiden høre, du kommer til å gå over tiden. Ja, ja. Garantert. Ja. Bare belag deg på det. Ja. Du kommer til å føle deg ferdig, ja, men du skal ikke føde. Nei. Før det har gått over termindato. Nei, virkelig. Så det er fordi jeg hadde tenkt at det kommer sikkert gå greit med podcasten, så kanskje man er borte liksom i episode 4 eller noe sånt. Nei, så har dere med fødebag, og så nei, det har vi ikke. Og så sånn, nei, ok, ja, men jeg tror det er best å måtte igangsette fødselen, da.
Og så var vi sånn, ja, og, shit, ok, greit. Og så var det litt sånn, det var så mange som skulle føde på Rikshospitalet, så da måtte vi komme tilbake neste morgen. Ja. Det er onsdag, og vi skulle da spille inn på torsdag. Det var premieren på torsdag? Ja. Så onsdag skulle vi ha dette manusmøtet da, som vi har før episode. Så på onsdag morgen så drar vi inn, kommer til Rikshospitalet klokka 7, og så er det fortsatt veldig mye føding som pågår. Så det er liksom mye sånn frem og tilbake der, og så til slutt så er det sånn, nei, sorry, du må komme tilbake i morgen. Som dra, ja, på premieren. Nei, det motsatt. Så dette tirsdag, så vi må komme tilbake på onsdagen. Ja. Så da drar vi opp onsdag morgen, og så blir, det starter igangsettelsen, og det tar jo dritt lang tid. Det kan ta i sånn 3 døgn, og bare få kroppen til å skjønne at den skal føde. Ja. Da er jeg med på et eller annet sånn manusmøte på telefon, i gangen på Rikshospitalet der. Og så, men så er jeg sånn, jeg kommer sannsynligvis ikke til å være med i morgen, fordi plutselig så kommer denne fødselen, liksom, så jeg bare innstiller på å gjøre det uten meg, i en måte. Ja, og ja. Du måtte det? Ja. Inne i sjelen din også? Ja, jeg måtte inn i sjelen min, og jeg skal ha barn, så liksom. Ja, ja, jeg skjønner, vi er alle enige om at det, den følelsen er jo større, ja. Men du står i et litt dilemma akkurat ja, her nå. Ja, det føltes som et dilemma, jeg var liksom redd for å, sånn, innerst inn så var jeg sånn redd for å bli kuttet, på en måte, da. Ja. Hvis jeg ikke møtte opp. Mm. Og hvis du hadde dratt, så kunne du blitt kuttet i en form. Ja, ja, det også var jeg redd for, så det var, prioriteringen var sånn sett ganske enkel, da. Men så er vi der hele onsdag, det skjer egentlig ingenting. Og så torsdag morgen, så liksom, våkner vi, og så er Martin sånn, du burde dra ned og spille en podcast. For det kommer ikke til å skje noe her, liksom, på hvertfall et døgn til. Liksom. Skal ha noen piller, og alt skal virke. Da. Mm. Da sender jeg en melding bare i den gruppechatten på sånn, torsdag morgen, og sånn, ok, Jeg begynner nesten å gråte. Det er en veldig rørende historie oppi alt dette også. Fordi det er så mye kjærlighet fra Martes side som ligger der og bare skal føde sitt første barn og bare, men Marius, dette er din mulighet. Du skal jo ikke bli kuttet. Nei. I denne podcasten. Jeg hadde jo sikkert ikke blitt kuttet heller. Nei. Men det var sånn den følelsen sånn der, og nei, så hun, det var helt sånn. Jeg var sånn, nei, kan du ikke det? Var, jo, dra, det går bra. Det er ikke langt fra Rikshospitalet til NRK, nei, sier hun. Nei, heldigvis. Og så er jeg sånn, og for meg er det et argument. Ja, det mener jeg, det er ikke så langt da. Kan du bare sykle ned? Du bare sykle ned, liksom. Det var 25. januar. Nei, 19. januar. Ja. Så hun liksom føler jeg insisterer, og jeg er ikke sånn, jeg er jo kjempevond med det, på en måte. Men jeg tror for hennes del, hvis hun merker det, som jo kroppen hennes gjør, ja. Hun har jo da drevet med dette barnet i ganske lang tid, så hun kjenner jo, altså hun skjønner jo det. Så tror jeg også sånn, den følelsen av å da gå inn i fødsel er morsommere for begge parter. Ja. Enn hvis det bare hadde pint over da. Ja. Ville jeg tenkt, tror jeg. Ja, ja. Og det har vært sånn, det har vært surt å sitte der, for nå vet jeg at de spiller inn. Ja. Ingenting skjer her. Ingenting. Det er jo sånn, altså, jeg skjønner det litt fra hennes perspektiv også. Ja, jeg tror det var litt sånn. Det var jo veldig for meg. Det var en kjempefin ting hun gjorde for min del, liksom, sånn. Og hun hadde jo sånn full veto der, på en måte, sånn. Mm. Og jeg, ja, det hadde. Men jeg er utrolig glad for at liksom, det var mulig, da. Ja. Og at hun liksom. Hun bare kneip. Insisterte. Kneip der, kneip igjen. Sånn. lå opp ned som en flaggemus for å holde det. Noen veldig sterke tær. Ja. Og det har falt for. Ja. Men ja, altså, du drar ned og spiller inn, og så køddes det veldig mye med i første episode at jeg er der, og Marte ligger og føder. Mm. Så det ble jo liksom, min introduksjon til det offentlige Norge ble jo han som forlater kona si. Og så for humorens del, så er det jo mye gøyere og sånn, ja, her fuck henne, liksom. Ja, selvfølgelig. Men sannheten er jo liksom noe annet, da. Ja. Og så føder vi da, eller hun føder, men natt til lørdag, da, på en måte. Det tok så lang tid, ja. Det tok jo veldig lang tid, så det var jo sånn, i retrospekt, veldig riktig avgjørelse, på en måte, ja. Ja, det er helt vilt. Ja. Det er liksom, det er mye på en gang å få drømmejobben og drømmebabyen. Men jeg merker liksom at jeg liksom, sånn, det treffer meg nå. Jeg snakker om noe. Jeg har liksom ikke tenkt noe på det. Skjønner du, det er bare gått i ett. Ja. Ett siden det skjedde. Det er som ikke reflektert. Det er det som jeg føler sånn, i de siste 3 månedene, mest med barn, men også liksom, med podcasten. Sånn, jeg bare føler jeg har vært liksom, i nuet
Men ikke på en god måte. Bare sånn der, bare fordi jeg har ikke hatt... Nei, du skal bare komme deg gjennom. Jeg har ikke hatt mulighet til å liksom, tenke på hva som skal skje, eller hva som har skjedd. Bare sånn hver time, bare liksom, her og nå. Hvordan føles det da, å reflektere over det? Det føles... Nei, det litt sånn... Det jeg vet ikke hvilken følelse det men det er en følelse. Det sjokk. Ja, det litt sånn sjokk. Jeg føler jeg litt sjokk, på en måte. Ja. Ja, nei, det var rart at det skjedde med meg. Ja. På en måte. Ja, men det skjønner jeg litt. Det som et positivt traume, på en måte, hvis det finnes. Ja. Hele greia. Jeg tror... fordi det er to så store ting, da, som skjer på en gang. Mm. Jeg fikk en mulighet til å jobbe med å skrive en sitcom, som er liksom min måte ut i frilans-tilværelsen. Yeah. Det ble ikke en sitcom, det ble en humordrama til slutt. Yeah. Men det husker jeg også som en sånn kalde positiv traume, fordi det var bare sånn, skal jeg få lov til dette? Yeah. Skal jeg gjøre dette i et halvt år? Dette har jeg drømt om. Skal jeg jobbe med andre folk? Og akkurat det jeg har sett for meg at jeg kunne drive med, liksom. Ja. Som jo blir den der, du rekker jo ikke egentlig å være i det, fordi du må bare gjøre det. Ja. Og så har jeg jo også fått et barn. Ja. Så jeg vet jo den følelsen av bare sånn, men den er jo mye mindre intellektuell, føler jeg. Ja, der er det jo... Det er bare instinkter. Ja, alt bare sånn, åja, dette mennesket finnes inni meg, som plutselig mener ting og føler ting som jeg bare ikke var klar over, at jeg intellektuelt kan tenke... Åh, så kult at hun er her, mens kroppen er bare sånn, du må passe på henne for alltid! Du kan ikke slippe henne av syne, for da dør hun! Så det er liksom, det er sjokket, men du har de to sammen! Ja. Det er jo helt insane! Ja, det er helt insane. Og det er bare 3 måneder siden. Ja, men det føles som det har gått et år, i hvert fall, liksom. Ja. For det er sånn der, husker jeg leste en gang at liksom, sånn, måten liksom hukommelse, eller... Hukommelse er veldig sånn direkte korrelert med sånn, opplevelsene jeg har levd lenge. Mm. Måte, jo mer ting du husker, jo lenger føler du at du har levd. Da. Så måte, et argument for måte, å trene opp sånn hukommelsesting er måte, å få et lengre liv. Fordi du husker mer av måte, livet ditt. Yeah. Og det er det jeg føler at det, som hjernen er, har vært i sånn megaberedskap i 3 måneder. Jeg føler jeg husker alle timer på de siste 3 månedene. Sånn sett så føler jeg at jeg har like mange minner nå fra de siste 3 månedene som jeg hadde hatt fra et vanlig år. Fordi vanligvis så går du liksom på autopilot, og det er ting som skjer sånn, i et vanlig liv som ikke er noen store ting som skjer, så kan det bli så god en uke uten at det egentlig har skjedd noe, på en måte. Og så husker du ikke den resten av livet ditt. Men nå føler jeg sånn der alt er så sykt liksom, komprimert da. Så det er Jeg husker veldig godt de første månedene, kanskje i hvert fall de første ukene med å få barn, var den der, hver dag føltes som det hadde gått en uke. Ja. At det var bare helt sånn rare, en sånn tidsforståelse var bare helt annerledes. Ja. Men hvordan er det for deg? Du er jo mann da, så jeg vet ikke om det er helt likt, men også har du jo denne jobben i tillegg. Ja. Men kjenner du på sånn, at du må ta deg selv i sånn, oi, jeg kan ikke bare prate om barnet mitt? Litt. Ja, jeg tenkte litt på det faktisk til morgenen, da. Bare sånn, det er rart det der hvor sykt kjedelig andre syns det er å høre om barn. Ja. Det er, sånn, det er rart at det er sånn. Eller sånn der, for det er jo en måte sånn andre, sånn der, jeg kan jo fortelle folk liksom, at jeg har begynt å trene, og folk er interessert i det, som er en måte objektivt mye mindre spennende. Mm. Men barn, så er det nesten litt sånn, det er sånn forsvarsmekanisme, spesielt for de som ikke har barn, og sånn, jeg orker ikke å høre om det. Eller sånn der, at det er bare en rar ting, så jeg merker jeg tar meg litt i det, sånn. Det er veldig hyggelig sånn, da, å møte andre som har barn og kunne liksom, prate om det, for da vil jeg sånn, da, sitte i en time eller bare måtte prate om det, men sånn, jeg merker sånn venner og folk jeg møter som ikke har barn eller har mer sånn voksne barn er det sånn, det går over, jeg trenger ikke å høre, det går fint det, det er hun frisk? Ja, ja, ok, takk ja, hun kommer til å begynne å sove, eller sånn ja, typ. Jeg hadde veldig... Jeg synes det var sånn, før jeg fikk barn, at jeg ble sånn, må jeg høre om at hun har lært seg å gå? Ja. Alle mennesker lærer seg å gå. Ja. Mens nå er jeg jo sånn, og nå hopper
hopper hun. Ja. Hun hopper med samlet bein. Ja, ikke sant? Det er jo dritbra da. Ja, det er det. Det er kjempekult. Hun er veldig liten til å kunne seg. Altså hun hopper på trampoline. Hun er halvannet år. Oi, shit. Ja, ja. Hun har fått en crazy baby. Men ikke sant? Det er, vi synes det er litt artig. Ja, ja. Ja, og det er sånn at når hun er sånn, når de er enda mindre, så er det jo... Så er det jo enda mindre ting som skjer, sånn, ja. I går så liksom, hun strakk seg etter en ting, og så jeg var sånn, oi, shit, dette er jo, det var jo sånn der, når Marte da kom, så hun strakk seg, her strakk hun seg. Har hun begynt å smile og sånn? Ja, minst med det, ja. Det er veldig koselig. Det er jo kjempekoselig. Ja. Og også sånn, når det er sånn, hun løfter hodet helt selv. Ja, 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 det er også sånn der, vi er sånn der, vi er så jævlig gira på det da. Ja. Men ja, men jeg synes det er rart at liksom det er så, at folk er sånn aggressivt uinteressert. Ja, ja, ja. Men jeg, altså, ja, jeg har kjent det på kroppen selv. Ja. Men kanskje det er en forsvarsmekanisme? Ja, jeg tror det er litt det. At det er sånn... Fordi man har så sykt ikke barn til man har barn, på en måte. Det er sånn der... Ja. Og sånn var jeg jo selv også. Sånn der, jeg har i en måte... Sånn der, jeg, i retrospekt, så skal jeg skamme meg over måten jeg har forholdt meg til alle gravide kvinner jeg har møtt i mitt liv. Ja, men det skjønner jeg litt. For det er sånn at gravide kollegaer, sånn, det er sånn aldri sånn, ja, ja, det er fint for deg. Sånn der, ja. Det var så hyggelig, liksom. Jeg har aldri sånn, tenkt sånn, trenger du å sitte, eller skal jeg hente noe til deg? Jeg har aldri sånn, jeg har sånn, jeg har liksom ikke skjønt Nei, jeg hvor jævlig sånn, det er herregud, å være, jobb, er å være gravid. Men etter å ha bodd med en gravid person nå i 9 måneder, så er det sånn, det er jo... Hvorfor snakker vi ikke mer om dette her? Hvor forferdelig det er? Det er jo dritslitsomt. Ja, men jeg er helt enig. Jeg føler at jeg har blitt et mye bedre menneske etter både å ha vært gravid og fått barn. Ja. Og hvordan jeg behandler andre som er i den situasjonen. Og bare det der å spørre sånn, hvordan går det med deg? Ja. Oppi alt? Ja. Har du det bra? Ja. Og når andre er gravide, hvordan går det? Ja. Er alt i orden? Ja. Men så var det sånn, ja, ja, bli ferdig med ja, ja. Det. Det er, alle gjør det. Ja. Når skal du pære, men da er du tilbake. Ja. Nei, det er ganske spesielt. Hvordan er det, jeg må stille et spørsmål som vanligvis bestilt til damer. Ja. Hvordan balanserer du jobb og familieliv? Jeg kan enda litt tidlig å spørre da. Nei, jo, men jeg prøver å finne ut av det på en måte da, egentlig, og finne riktig balanse. Fordi noe av liksom, den kallte nedsiden, tror jeg, med å være at jeg har litt sånn treikt for å få den der følelsen av at dette skjer med meg, gjør altså at det er lett å bli litt sånn distansert på en måte. At jeg kan ikke sånn, ikke fysisk, men at jeg kan føle litt at jeg måtte ha et barn, men jeg er ikke helt sikker på om det er mitt barn. Og det er mitt barn sånn biologisk, men det føles bare ut som jeg har fått ansvar for et barn, på en måte. Ja. Så måtte den tilknytningen som måtte kommer etter hvert mellom foreldre og barn, den liksom, den er økende, men er ikke sånn, jeg er ikke der på 100% nå, føler jeg sånn. Nei. Som gjør også at liksom jeg føler litt at jeg fortsatt er i det gamle livet mitt, sånn i form av at liksom jeg er ute og gjør stand-up og får masse, eller får tilbud til å måtte gjøre ting og sånt på kveldstid. Mm. Og det å måtte klare å balansere til der og si sånn ja eller nei, basert på ikke bare hva orker jeg gjøre, men også sånn at jeg bør jo være hjemme og ta vare på mitt barn. Det er ikke liksom Marte som har fått et barn som jeg også passer på. Det er liksom det er sånn mitt barn også. Men kjenner du noe forskjell på har hun mer instinkt enn det du har ja. Per nå? Ja. Hvordan føles det da? Det føles greit ut, egentlig. Ja. Fordi er det noe som jeg føler er veldig kommunisert til spesielt fedre, er at du kommer ikke til å elske dette barnet ditt. Nei, det, for dette, innsi at jeg har ikke snakket med min mann ordentlig om det, fordi nei. Vi har jo, hun er jo halvannet år, men vi har på en måte vært litt i det der sjokket. Ja. Jeg synes fortsatt det er litt sjokk, altså. Ja. Må jeg bare si. Ja. Det skjønner jeg. Ja, jeg bare sånn, noen ganger så føler jeg sånn, når man nettopp har fått barn, så er det sånn, det blir bra veldig snart. Ja. Så jeg bare sånn, det gjør ikke det. Jeg elsker henne. Men det er fortsatt sjokk da. Ja, ja. Og så har ikke vi sittet og hatt den refleksjonen som jeg har med deg nå. Nei. Den der, så det er bra at fedre ofte får høre det da, men... Ja, jeg følte jeg hørte det i podcaster, og jeg snakket med folk som hadde blitt fedre, og liksom helsesøster og jordmødre og alle liksom
sånn, det er veldig, veldig vanlig at, at menn opplever at det tar tid måte, opp, og føler den veldig, veldig dype tilknytningen. Mm. Og det gjør jo også at jeg tror jeg er veldig sånn, bevisst på det. At liksom, det kommer i veien for de faktiske følelsene mine. Da. Men liksom at jeg tenkte at, ok, hvis det skulle være sånn at jeg ikke liksom, kjenner den der enorme euforien og lykke med en gang, så er det helt greit. Da er jeg på normal måte. Og det har vært litt sånn hjelpsomt, egentlig. At liksom, så, og det er, nå er det sånn der at det er en veldig sånn økende grad av kjærlighet for henne, men det er ikke den der kroppslige sånn der euforien på en måte, det som er liksom forelskelse på en måte, den er ikke helt der enda, men jeg tenker at det er helt greit, i en måte mening liksom, sånn det kommer, men det er ikke der enda. Jeg tror, hvis jeg tenker tilbake på det, så for meg i de månedene der, så var det aller viktigste bare at Simen var rundt og lagde mat og ordnet og liksom rydda og alt sånn. Ja. Fordi på en måte så vet jeg ikke om jeg hadde hatt plass til at han også skulle dulle så mye. Eller sånn, jeg trengte jo på en måte at du må ta henne litt. Ja. Men jeg tror hvis vi begge hadde vært helt sånn, det er jo ikke sikkert det hadde fungert helt heller. Nei. Det var veldig bra å ha noen som bare, på en måte, kan ikke du bare fikse ting? Ja. Føler du på det? Eller sånn, er du en fikser da? Eller? Ja, mye, mye mer enn det noensinne har vært. og liksom, det jeg måtte føle mest på liksom, er liksom, egentlig da, den kjærligheten for Marte på en måte. At liksom, i den grad jeg liksom, føler på liksom, dårlig samvittighet, eller, og ikke for, hvis jeg ikke er nok til stede, så er det sånn, det er egentlig opp for Marte. Mm. Det er henne liksom, jeg tenker at sånn, jeg har lyst til å være der, så hun slipper å være alene med et barn, som er skummelt og fint, og der måtte alle tingene da, på en måte. Ja. Så liksom, sånn, forrige uke for eksempel, så hadde jeg en sykt sånn hektisk jobbuke, hvor liksom, jeg hadde vært veldig dårlig til å planlegge. Mm. Det er liksom podcasten, og så hadde jeg fire firmajobber, og stand-up på kvelden, og hadde en sosial ting, og Tore Haralds podcast, og den der. Og da var jeg sånn, da er jeg borte hver kveld, pluss en uke, fordi jeg var dårlig til å planlegge. Da får jeg sånn, og det må si Martin fra også heldigvis da, men liksom, da får jeg sånn ordentlig, sånn dårlig samvittighet omfor Martin da. Ja. Ikke så mye overfor babyen enda. Så det er der jeg merker at liksom, jeg har lyst til å være hjemme og fikse og bidra sånn, på hennes skyld da. Ja, og det andre kommer nok med mer kontakt da, tenker jeg. Ja, det gjør det. Med babyen. Ja, og det er veldig sånn der, sånn, det er veldig sånn fin rutine nå, liksom, hvor fordi jeg måtte stå opp morgenen med henne, og så har vi liksom en greie, jeg og babyen, om morgenen. Mm. Og det er veldig hyggelig. Liksom. Da merker jeg at sånn, hun prater og smiler og måtte like meg på en måte. Da. Ja. Og det er, også, liksom, er jo liksom gjensidig. Du er inne i varmen. Ja, jeg er inne i varmen. Det vil jeg si. Og det er, jeg tror hun også må like meg. Liksom. Det, er, sånn, det må gå begge veier. Liksom, ja. Så vi jobber med det. Og det, jeg føler vi utvikler relasjonen. Ja, men jeg tenker også sånn, jeg kom på en annen ting. Sånn, nå vet ikke jeg hvordan dere har sånn sovesituasjon og sånn, men datteren min var veldig, hun likte å sove tett. Ja. Så det var veldig sånn jobb å få henne over i egen seng. Ja. Og på et tidspunkt så måtte vi på en måte bestemme at nå skal du sove på eget rom. Ja. Og med en gang det funket, så sover hun kjempebra. Ja. Så hun er jo en som på en måte må være litt på avstand for å ha gode netter. Ja. Men da, det der å legge henne, høre henne gråte, intellektuelt sett, null problem med å bare håndtere det, vet at det er ikke skadelig for barnet, hun er trygg, hun har gjort alt, liksom. Ja. Mens dyret i meg klarer det ikke. Nei. Det går ikke. Første gang hun så på eget rom, så hadde jeg en sånn sorgreaksjon som jeg ikke ante fantes inni meg. Nei. Jeg hylgrått, og det bare rant tårer, og Simon var bare sånn, han var, hva skjer med det? Jeg bare, skjønner du det ikke? Det er som om det er noen har kuttet ut hjertet mitt og lagt det på et annet rom. Altså det var helt... Veldig poetisk også. Ja, det var kjempepoetisk. Men det var helt sånn, det var så dramatisk. Ja. Og det var veldig deilig da, at Simon ikke har den følelsen. Ja. Fordi for han så er det sånn, ok, men vi må legge henne ned. Jeg går ut av rommet. Og det at han kan ta den jobben, ja.
Fordi jeg får det jo ikke til. Nei. For hun hadde bare endt opp inn på rommet hos oss igjen. Ja. Hvis ikke. Ja. Nei, det er nok en forskjell. Det merker jeg sånn også at spesielt sånn på grining, sånn når det bare er sånn full, bare sånn, nå er livet helt forferdelig for livet. Mm-hmm. Så min reaksjon er sånn, jeg må liksom gjøre noe, eller sånn fikse dette her. Ja. Men Martha får sånn ordentlig bare vondt langt inn i sjela, liksom. Sånn der, at det, sånn, den gråtinga, den påvirker en liksom helt sånn ordentlig emosjonelt. Sånn, og så er det sånn hverdagsgråting, det er på en måte greit, men den der, hvor det er ordentlig sårt, og det kommer tårer og sånn. Ja. Det er nesten sånn, hun har akkurat begynt å gråte tårer. Ja. Og jeg var sånn, dette er jo helt forferdelig. Ja. Det er ikke sånn det skal være. Nei. Men da kan jeg liksom bare ta henne og skifte på henne, eller bysse eller et eller annet. Ja. Og uten at det liksom gjør at jeg føler meg som et emosjonelt vrak, på en måte. Nei. Og det er så bra. Kan da Marte gå seg en tur, eller liksom komme seg litt vekk fra gråten? Ja. For det hjelper jo veldig. Ja, det hjelper det også. Bare ja. Å ikke høre det, liksom. Ja. Nei, det er så rart. Det er så rart at vi er laget for å få barn, men når vi opplever det for første gang, så er det bare sånn, what? Ja. Det er jo helt sykt. Jeg lurer på om kanskje om dette er problemet er at vi får barn alt for sent. Mm. At vi må liksom egentlig få barn før liksom frontallappen er ferdig utviklet. Ja. Fordi da tenker man liksom ikke konsekvenser og risiko på samme måte. Så da er man egentlig på sitt beste. Man er sånn når man er 20 år og fullstendig idiot i høy, på en måte. Ja. Og da er man egentlig veldig godt egnet for å få barn. Fordi da bare liksom kan man, da bare gjør man ting da, og så er man ikke så bekymret, og så er man ikke så redd, og så bare så er man for dum til å vite. Ja, ja, liksom. Så dør det barnet, så tar vi og får et nytt da. Ja, ja, typ da, ikke sant? Og så kan man ta alt det der utdannelsegreiene sånn, etterpå da, men ja. jeg lurer på om liksom, vi bare gjør det feil rekkefølge kanskje. Du, det er ikke så dum teori det der. Du må sende inn til Tore Haralds podcast. Ja, gjør det. Ja. Ja, men på ekte. Fordi det er jo selvfølgelig, for den frontallappen, den utvikles rundt liksom 20-25. Ja. Men så har jeg hørt også at man er liksom aller mest fruktbar og liksom best på å få barn fra man er sånn 16 ja. Til man er 22 eller noe. Det er helt ja. Sånn, det er sykt ja. Mye yngre enn man tror da. Ja, ja, ja. Ja, det er jo mening på en måte. Det... Ja, fordi hvis ikke så ville jo den frontallappen vært klar fra man er på en måte klar til å få barn. Ja. Det er egentlig meningen at man skal få det før man er ferdig. Ja, det var Fetsund og Jessheim som hadde riktig hele tiden. Ja, vi må flytte tilbake. Ja. Ja. Det må bli hvor mange flere må det bli i Tønsberg. Ja, det, ja, hvert av 80 000. 80 000 skal vi ha. Ja. Nei, det er veldig, veldig spennende. Men liker du familielivet da? Ja, jeg gjør det altså. Mm. Det er en overgang liksom fra jeg har måttet levd helt fritt på en måte sånn der, eller egentlig både jeg og Martin vi har ikke hatt noen det har vært dinks ja, dinks as fuck ja. Si. Vi har ikke hund engang liksom og familien bor i Vestfold så liksom, vi må ikke dit på så veldig ofte når vi vil liksom liksom, det har vært helt fullstendig fritt liv til liksom et liv, dette livet nå som er sånn, har jo sitt alt må planlegges, og selv de planene kan gå ut av vinduet, på en måte. Ja. Plutselig skulle man ønske at familien var litt nærmere enn Vestfold. Ja. Jeg merket det sånn der, for jeg har hatt et sånt behov siden liksom, vi fikk barn, og jeg har sånn, skikkelig lyst til å dra på en skikkelig sånn bytur. For det føler jeg at det kan jeg aldri gjøre igjen, liksom, på en måte, da. Ja, så dra på byen. Dra på byen. Ja. Ja. Og så nå på lørdag, ja. Så gjorde jeg det, sammen med en kompis. Ja. Og jeg var sånn, dette er ikke noe gøy. Dette liker jeg ikke. Du klarer ikke å kose deg. Det kommer tilbake. Ja, jo, det gjør det. Ja, men det var bare sånn her. For det var så veldig hyggelig når jeg og han liksom, var hjemme hos han først og stod på fotball og var menn, på en måte. Ja. Og så ja, spytta og helvete. Nei, men så dro vi ned i senteret og dro vi på Oslo Street Food. Og så er det en dansegulv og sånn der. Og så er jeg ute på det dansegulvet og så er det sånn. Ja. Hvorfor? Hva er poenget med dette her? Og jeg hadde sånn følelse at dette har jeg savnet før jeg måtte, gjorde det. Ja. Og det var da sånn, nei, det har jeg lyst til å dra hjem. Men det har jeg ikke fått tilbake. Nei. Jeg synes det kan være gøy å drikke meg full på en fest. Ja. Men det der bylivet som man hadde før barn, ja.
den der, å, starte på en bar, dra videre, dra på dansegulv, ja. Og bare, den har ikke kommet tilbake, faktisk. Nei. Det er nesten litt trist. Ja. Eller? Kanskje. Jeg vet ikke. Kanskje det. Ja, jeg tror jeg var ikke klar for å føle meg voksen enda. Nei, det er det. Og nå skjønner jeg at jeg er det, og jeg har barn og hund, og... Ja. I et bok om sopp og... Ja. Det er veldig voksent. Det er kjempevoksent. Ja. Planlegger sånn, ok, skal, kan leies inn for å gå sopptur med folk, ikke sant? Ja, ja, ja. Sånn. Og det er ikke den kule soppturen. Nei. Hvor man alle setter seg, pakker seg inn i et teppe, og så møtes vi etter en mental reise. Det er sånn kjedelig å oppdage at man lever i en sånn Joachim Trier-film, føler jeg. Hvor sånn der, ja. Å, nå er jeg bare en 30-something i Oslo som sliter mellom det nye og det gamle, gamle livet. Mm. At det er sånn der... Det er, man blir som en klisjé også, på en måte, da. Ja, ja, ja. Men har dere merket det på sånn, alle har samme barnevogn, alle har samme bilsete? Ja, eller... Eller dere har kanskje ikke begynt å gå så mye ut enda? Jo, jo, vi gjør det. Ja. Vi triller masse. Så men jeg tror vi er... Jeg har ikke med noen andre som har samme barnevogn som oss. Oi! Jeg er fornøyd med det. Ja, for dere er ganske høye begge to. Ja. Så dere har høy barnevogn. En veldig høy barnevogn. Ja, dere har ikke bøgabu, vet du. Nei, nei, den er sånn, den er massiv, hvis vi skriver om... Maxi-cozy. Ja, Maxi-cozy. Det er mer en sånn bilsete... XL. Det er dritsvært. Det der er sånn der, sånn der vi går, jeg har en kompis som også fikk barn for noen måneder siden, og vi går tur sammen. Så det er, den vogna vår er sånn, det er sånn SUV i forhold til den der lille... Du liker hvordan du holder hendene ja, ja, helt sånn, oppe på den resa, ja, ja. Du ser som et barn, ja. Og driver og triller. Så den er vi unike på, føler jeg. Ja, ja, det er et godt poeng. Ja. Vi har jo den klassiske bøgabuen da, ja. Fordi ingen av oss er så veldig høye. Nei. Vi er mer de... Vi trekker snittet litt ned, faktisk. Er Simon også lav? Ja, ganske. Ja, okay. Jeg tror han er 1,79. Ja. Ja. Kanskje skryter på seg til 1,80. Ja. Men er ikke 1,80 i gjennomsnitt da? Jo, det føler jeg. Ja, 1,68 i gjennomsnitt. Jeg har ikke tenkt på han som så lav. Ja, jeg er 1,65-66. Det er spørsmål hvor mye yoga jeg gjør. Det er helt sant. Er det det? Ja, ja, ja. Oh, ja. Strekker, fordi når man driver med yoga, så strekker man seg så godt, sånn at ryggraden blir faktisk litt lenger. Åja? Mm. Yes. Ja, nå kommer jeg på at jeg ikke har trent på veldig mange, lang tid. Ja, men det er kjedelig tema. Ja, for når vi snakker om barn i 20 minutter. Går vi om til trening? Ja. Men hva annet var det jeg lurte på? Jeg lurer jo fortsatt egentlig litt på den kombinasjonen, det føler jeg vi har snakket om. Er det noen tanker som du tenkte sånn, før du fikk barn? Eller, ok, er det noe du tenker at du skulle... Jeg er ikke noe god på dette alltid. Er det noe du skulle ønske at du visste om før du fikk barn, om å få barn? Jeg tror jeg skulle ønske at jeg hadde hatt et sånn mellomår hvor jeg hadde fått meg bare et eller annet, en hamster eller et eller annet sånt. Bare hatt en forpliktelse til i livet mitt, som en sånn gateway drug til barn. Jeg merker den der overgangen er veldig hard. Selvfølgelig. Eller hund, eller et eller annet da. Så jeg tror liksom jeg skulle be isa litt mer inn i det. Det skulle jeg gjerne gjort. Og så er det litt sånn vi har jo en historie også hvor liksom, jeg og Marte har vært gravid en gang før og måtte liksom, avbryte det svangerskapet veldig sent fordi det barnet var sykt på en måte. Ja. Som var veldig, sånn, veldig røft og som liksom, gjorde at liksom, den der overgangen fra shit, vi skal ha barn. Oi, vi skal ikke ha barn likevel, og så prøve å få bli gravid igjen, så det tok litt tid. Sånn der, hele den faen, jeg føler at graviditeten har vært i 2 år, på en måte da. Ja. Og prosjektbarn har hvertfall vært. Prosjektbarn har vært veldig lenge, så måtte jeg føle også at den personen jeg var liksom før den første gangen er som en litt annen person enn den jeg er nå. Men den første gangen, da ble dere ganske fort gravide også. Ja, da gikk det veldig, veldig fort. Ja, så du rakk på en måte ikke egentlig å ise inn før, etter at det hadde gått dårlig, da? Nei. Ja. Og så tror jeg litt at siden det gikk dårlig sist, fordi siste gang så husker jeg, når vi måtte, fant ut at vi var gravide, så begynte jeg å se for meg sånn, med en gang, og det kom en gutt eller jente, og Det kommer til å bli sånn og sånn, og vi skal, hun kommer til å, så blir hun, skal vi feire bursdagen hennes, og så jul, og vi ser for meg alle disse tingene, og tok det veldig fint at dette kom til å skje, og så ble det liksom da,
liksom revet bort på en måte. Ja. På en veldig brutal måte på en veldig, på en veldig brutal måte. Og så var det en sånn stor sorg den gangen. Mm. Men som tror jeg måtte ha preget meg inn i den graviditeten nå, og måtte det barnet vi har fått nå, at liksom, det som begynte på liksom, det at jeg ikke helt liksom, tør å se for meg at dette er varig. Ja. At det er liksom, det er liksom samme følelsen som på en måte å, hvis man har hatt en kjæreste, og så har hun vært utro på en måte, mm. så har man liksom, det er sånn iboende sånn mistillit. Ja, til den nye kjæresten. Til den nye kjæresten, selv om det ikke henger sammen, det er bare fordi man har blitt såret en gang før, på en måte. Så det er ikke helt sånn, det er liksom den samme mekanismen kjent ut som. Ja. At det er liksom å jobbe med det, da. Ja. At liksom, det er ikke helt bearbeidet det som skjedde sist, liksom. Nei, det skjønner jeg jo. At det måtte smitte litt over i det nye barnet. For det som er så rart også med det der å få barn og at man vet at det, alt kan skje og sånn, mm. men det er veldig vanskelig, og det tror jeg er menneskelig også, at liksom, men det kan jo ikke skje med meg, mm. eller det kommer jo ikke til å skje med oss. Mm. Og så plutselig gjør det det. Og så er det jo sånn, vi også hadde jo, det blir jo ikke det samme da, men vi hadde en sånn missed abortion. Ja. Yeah. Sånn at jeg trodde jeg var gravid i 3 måneder, ja. Og så fant vi ut på tidlig ultralyd at det var jeg ikke. Nei. Så det var et veldig sjokk, men det var både tidligere og mindre traumatisk enn det dere opplevde da. Men fortsatt ganske røft da. Ja, altså det var, men samtidig, men samtidig så var det noe med at det var liksom i uke 12, sånn at jeg hadde en sånn tanke inni meg om at alt kan skje frem til uke 12. Ja. Så jeg tror det er den der, dere opplevde jo etter uke 12. Ja. Den har man liksom ikke kanskje helt bygd seg opp forsvar på, da. Nei, det var liksom uke 20, da, og da er det jo liksom, det er jo halvveis, eller over halvveis i en vanlig graviditet, på en måte. Ja, så det er liksom en... Det er liksom utenkelig at det skal skje noe da, liksom. Da har du på en måte good. Ja. Og så er du ikke det. Nei. Så det skjønner jeg veldig godt, men selv jeg som opplevde det da, den personen man blir etterpå, fordi da har man vært gravid en gang, og så tenker man sånn, ja, men nå, det er liksom akkurat som, da slår det dyr inn da, sånn, ja, men nå må vi bli det igjen. Ja. Som bare tar over, så du rekker jo egentlig ikke å bearbeide det traume da. Nei. Fordi du skal jo bare få en ny baby inn der, liksom. Ja. Det er jo ikke så veldig rart det, egentlig. Nei, og jeg tror det er en måte det er det jeg kanskje skulle ønske at, sånn, tilbake til det som var spørsmålet, sånn der, om hva jeg skulle ønske jeg visste. Jeg tror at jeg skulle ønske at jeg hadde jobbet enda litt, hatt et par psykologtimer til da, og bearbeidet det tror jeg med enda litt mer, og vært litt, sånn, litt mer sånn, jeg er ikke sikker at det hadde hjulpet så jævlig mye, men liksom, men jeg har forsøkt å liksom, vært enda mer sånn clean slate inn i det nye barnet, holdt jeg på å si, altså, jeg er ikke sikker at det er realistisk på en måte, men nei, men det er jo fortsatt mulig å gjøre da. Ja, det er det, absolutt. Ja, og jeg tenker jo sånn, jeg synes jo ikke det er rart i det hele tatt. Altså, jeg går jo i terapi, det er ikke psykolog, men gestaltterapeut. Yeah. Og noe av det hun er veldig god på, er liksom hvis jeg har sånne stressfølelser eller sånne ting, og så bare sånn, å være sånn, det kan du få lov til å bare ha nå. Ja. Yeah. Og være sånn, ja, dette er stress, og det er kjipt. Ja. Yeah. Og sånn er det. Ja. Yeah. Klappe seg på skulderen og være sånn, ja, det er litt sjokk fortsatt, og yeah. jeg har ikke klart å roe den delen av, eller den frykten da. Mm. Jeg er fortsatt redd for at noe skal skje. Ja. Og at det er lov, liksom. Ja. Ja, det føler jeg, det er litt sånn min erfaring med også terapi, som liksom at, eller for meg er bare, det handler helt sånn grunnleggende om å lære hva disse reaksjonene i kroppen, hvilke følelser det er, på en måte. Jeg husker sånn, en av de første sånn, psykologtimene jeg var i, så snakket vi om et eller annet, og så var jeg sånn, ja, jeg synes det er litt sånn irriterende innimellom når jeg skal sove. Noen ganger så får jeg sånn, et sånn press i brystet, på en måte. Mm. Og så blir jeg liggende og tenker på masse ting, og så får jeg ikke sove. Det er litt sånn, litt ubeleilig, på en måte, da. Yeah. Og så var det sånn, ja, det er angst. Ja, er det angst? Jeg trodde angst var noe veldig mye verre, på en måte. Jeg skjønner sånn at liksom, den panikkangsten, den panikkangsten man hører om på Ida med hjerte i hånden, alt det, eller sånn der, alle disse podcastene som alltid beskriver angsten med sånne der lammene, veldig, veldig, det kan jo være det også, på en måte. Ja. Men bare den der hverdagsangsten, på en måte. Så bare det å lære at den følelsen er angst. Ja. Jeg bare fikk et språk for det, på en måte, da. Og da er det lettere å være sånn, ja, nå kjenner jeg angst. Ja. Liksom, og det, sånn er det. Mm.
Og så hjelper det litt. Ja. Men bare det å skjønne at det er den følelsen. På samme måte som jeg hørte at det var veldig gøy at babyer, de, når de er trøtte, så de skjønner ikke hva det er for noe. De bare kjenner på sånn generelt ubehag. Og så skjønner ikke de at svaret på det er å sove. Nei, og at det å sove også, altså du kommer til å våkne igjen, nå har jeg lest et sted. Ja. At ikke de har noen forståelse av at det ikke er siste gang de sover, eller sånn. Ah, ja. At det også kan gi en eller annen sånn... Ja, ikke sant? Ja, det er sånn stressgreie da. Ja. Jeg tror det er noe gøy med at sånn, når livet liksom er trøtt og sånn gråter, så er hun sånn, au, ah, ja. Ah, fuck. Og så er vi sånn, bare sov. Og så skjønner hun ikke hva vi sier på en måte da. Nei. Men så hadde jeg sånn, på samme måte bare med angst da. Ja, og eller også sånn noen ganger med soving også. Ja. At man kan bli sånn, at man har på en måte hauset seg for opp. Ja. Til at noe, som den der ligger og tenker da, som ja. Åpenbart er angst da, ja. Men, men det der at du ikke, du, at kroppen din klarer ikke roe seg nok til å sovne. Nei. At du blir bare liggende og, ja. Og det er jo kjempevondt. Ja, det er det. Ja. Det er veldig, veldig sånn, veldig sånn selvforsterkende på en måte da. Mm. Jeg tror også sånn, selv om dere har vært igjennom et traume, og den der følelsen av å på en måte skjønne at det kan hende det går bra, at hun skal være der til lenge etter at du er borte liksom. Ja. Den, det er jo også noe med det å bli forelder, ja. Føler jeg. For jeg også er litt sånn mye mer redd enn jeg var før. Mye mer redd for sånn, tenk hvis Simon dør. Ja. Tenk hvis hun dør. Tenk hvis jeg dør. Altså sånn mye mer sånn tanker om døden. Ja. Og mye mer sånn, noe kan rokke ved dette som funker så bra nå. Ja. Som jeg bare aldri, det har på en måte ikke vært så viktig for meg. Nei. Mens nå er det mer sånn, men hva betyr det? Ja. Hvis det skjer, ja. Vi kan ikke slappe av helt her nå. Fordi da skjer det et eller annet. Ja. Veldig rart. Ja, akkurat det er sånn der. For jeg trodde at jeg skulle være veldig sånn engstelig på en måte. Mm. Når barnet kom. Fordi jeg er ikke en veldig engstelig person til vanlig, men jeg kan kose meg med engstelighet jeg også, holdt jeg på å si, hvis jeg må. Men akkurat sånn, akkurat det har jeg vært veldig kjent på, veldig sånn ro. Det som er rart, sånn at jeg har vært liksom stresset, eller sånn, at liksom, det er noe, to sånne ting som måtte krasje litt, men jeg er veldig litt engstelig. Ja. Og veldig litt sånn, jeg er veldig trygg på at liksom, vi gjør en god jobb om for livet, og at liksom, hun har det bra, og at det sannsynligvis kommer til å ordne seg, og liksom, sånn der, jeg er veldig, veldig, veldig trygg i det. Ja. Samtidig som liksom, alt dette andre som vi har snakket om eksisterer på toppen, på en måte. Ja. Så det er et eller annet sånn der, jeg har aldri hatt så lite liksom, angstfølelser som jeg har hatt de siste 3 månedene, som er helt rart. Å, det er så snodig. Det er kjemperart. Det er kanskje bare at det ikke er plass til det, jeg vet ikke. Men så føler jeg det, i hvert fall opplevde jeg veldig det der, den biologien som slår inn når man får barn, dette blir jo en barneepisode. Ja, sånn er det bare. Hør det. men det der at, fordi det opplevde jeg veldig som mor, og det kan hende at det er litt samme, bare litt annerledes som far. Men sånn det der at intellektet mitt er det samme. Ja. Hjernen min tenker på samme måte. Ja. Men den biologien, kroppen min, har fått mye større plass. Ja. Så den bestemmer mye mer også. Ja. Ref det der med at jeg kan være så sliten. Jeg kan ikke ha henne i nærheten. Hun må legges på eget rom. Ja. Men hvis kroppen min er i nærheten, ja. Av at det skjer, så kommer jeg til å plukke henne opp og ha henne inntil meg, selv om det på en måte fortærer meg. Har du, så du den der dokumentaren om den blekkspruten? Nei, jeg har ikke sett den. Hva jeg lærte om blekksprut? Nei. Ah, ok, da avslører jeg slutten. Ja. Den dør. Ah. Men det som skjer er at blekkspruter legger egg inni en hule, ja. Også for å vokte de eggene, så må den blokke hulen, for at det ikke skal komme inn noen. Ja. Og det må den gjøre så lenge at den ikke får i seg mat, for den får ikke jakta og sånn. Nei. Den skal forsvare de egne for alltid, liksom. Ja. Så den blir syk og dør av å sikre at det kommer nye blekkspruter. Ja, men det er sånn det skal være. Ja, fordi når de står opp, så klekkes de, og så begynner de å spise restene av moren, da. Sånn at det er på en måte deres vei inn i livet, er å fortære sin mor. Ja, shit. Det er litt sånn jeg føler med å få barn. Bare på en mindre grotesk måte. Ja, ja. Men den der at jeg er på en måte villig til å... All min energi kan godt fortæres så lenge jeg ser at det er fordi hun har det bra. Ja. Mens intellektet mitt igjen trenger space, trenger å være meg. Ja.
Men kroppen bare sånn, ja, men ja. Du trenger jo egentlig ingenting, du, så lenge hun får alt hun trenger. Ja, det fint. Ja. Jeg sånn, det litt, sikkert litt annerledes på liksom, farsiden på en måte, men det var Odda, han hadde veldig morsomt bilde på det, synes jeg, sånn der jeg snakket liksom, om sin opplevelse av å bli far, at det sånn, for det sånn at kroppen, jeg føler at kroppen bare vet hva den skal gjøre, mm. og han det en film med Jason Bourne, du har sett den Jason Bourne-trilogien. Ja, eller jeg føler at jeg har sett den i hvert fall. Ja, men det handler i hvert fall om sånn, første filmen, for det at det Jason Bourne, og han liksom en sånn superagent som kan masse kampsport og kan masse greier, men han har glemt hvem han han vet ikke hva han Nei, han våkner opp og bare skjønner ikke hvem han han skjønner ikke hvem han og så det en scene hvor han sitter på en benk og så blir han angrepet av masse sånne slemme slemminger og så bare kan han karate ja. Uten at han vet hvorfor det bare sånn han, kroppen hans bare gjør det og sånn, og da var det sånn, sånn som føltes det å bli far. Bare får et barn i hendene, så plutselig vet du hvordan du holder det, og så driver du og bysser, og den kroppen bare tar over. Den instinktene mens bare... Mens du står og har panikk oppe i hodet. Ja, ja, men hvorfor kan jeg dette? Hvor kommer dette fra? Dette har jeg aldri gjort før, liksom. Jeg kjenner meg veldig igjen i det, da. At liksom, sånn der, derfor er jeg sånn litt trygg i, sånn at selv om det emosjonelle ikke er, sånn, ikke er så sterkt som det kommer til å bli, det føles som at kroppen min bare nå tar over. Inntil videre. Ja. Kroppen min elsker dette barnet. Ja. Og så kommer det som... Men det kjenner jeg veldig igjen. Kroppen min elsker barnet ja. Over alt på jord. Ja. Mens jeg er litt sånn... Nå er det annerledes da, for nå er hun jo, kommuniserer hun jo og sånn, ja. Og det er mye morsommere. Mens ja. I starten der så er det bare sånn... Ja, dette var ødela jo alt i mitt liv. Ja, det er det. Men jeg elsker det. Ja, ja. Men det var jo veldig kjedelig da. Ja, ja. Akkurat nå, ja. Som jeg driver med karriere ja, og bygger sånn, bransje og alt. Ja, ja jeg ser på meg sånn, for deg så er det liksom enda... Altså, hvis jeg skulle født... Enda med... 25. januar, ja. Så hadde jeg jo ikke kunnet nei, være med på premieren. Nei, det jeg mener, så er det er en veldig sånn privilegiert posisjon jeg snakker fra, på en måte, da. Ja. Ja, det måtte være freelance og være liksom veldig sånn på gang, eller og, egentlig også etablert, da, som du er, så er det sånn, det er jo åpenbart et hinder på kort sikt. Ja, ja, ja. Også som, tenker jeg, som stand-up-komiker, så blir du jo måtte et mye mer interessant menneske av å ha barn, tror jeg, da. Ja. Sånn at du får unlocket nye ting i deg, sånn, både sånn, jeg tenker at man kan snakke om barn, selvfølgelig, men bare sånn, den emosjonelle reisen, og sånn, det der gjør at man får noen helt andre perspektiver, og du blir mer mett enn det noen gang har vært, på en måte. Ja, det synes jeg var fint. Og det var veldig rart, sånn, jeg tror jeg synes permen var mer stressende enn jeg ville gjort hvis jeg hadde hatt bare en A4-jobb. Ja. Men det er kanskje også fordi jeg hadde kjedet meg litt på den jobben, så var det deilig å ha fri fra den. Ja. Skal jeg være helt ærlig? Ja. Men da jeg begynte å stå stand-up igjen, så var det jo på en måte ingen som egentlig hadde merket at jeg var borte. Nei. Og det var også litt sånn, åja. For jeg tenker sånn, åh, det er ingen som husker meg. Ja, det er sånn, ja det er jo ja, sånn, det er, ja. Det er deilig også at ingen har tenkt på at du er borte, liksom. Ja, at det var liksom lettere enn jeg hadde tenkt, men selvfølgelig det å bygge, altså sånn, det å drive en bedrift da, som jeg gjør, som er bare meg, det er jo litt styr. Jeg merker jeg er veldig imponert av sånn, sånn som deg og Frida Humlung og Cecil Moroni, som jeg sa, dere alle har liksom barn, men liksom, det er så, gjør så jævlig mye ting på siden, på en måte. Ja. Liksom, det, er så, det er ikke noe, det virker som, sett fra utsiden, liksom, om dere klarer å, det er karriere, freelance humor-karriere som går veldig godt, samtidig som dere gjør dette her, og jeg merker bare hvor sånn, litt som jeg har det, som ikke ammer, eller ikke, liksom. Sånn der, det er imponerende at liksom, det er mulig å få til, liksom, sånn der, og at det går bra. Mm, det er veldig hyggelig at du sier, og så må jeg jo da også berømme mannen min, og at jeg har besteforeldre og sånn i nærheten, sånn at jeg har jo mulig... Takes a village, og så videre. Jo, men virkelig. For det der at hvis... Om jeg hadde vært alene, det kan jeg ikke se. Det kan jeg faktisk ikke. Jeg skjønner ikke hvordan folk klarer å få barn alene. Nei. Etter å ha gjort det med en annen. Nei. Jeg skjønner det ikke. Nei. Det skjønner jeg, det virkelig, men det selvfølgelig, det slår jo sikkert kroppen inn, ellers er det The Village som hjelper til, men bare, jeg er så glad for at jeg er med noen i det prosjektet. Ja, men det er jo det samarbeidet, og at han er der
og tar de kveldene jeg jobber, og ja. Sånn som nå når jeg driver, gir ut den boka og har vært i innspurt i mange uker, ja. Hvor mye han gjør da, for ja. At jeg skal få gjort det, ja. Det verdsetter jeg veldig. Ja. Ja, det er bra. Det er det din jobb blir fremover. Ja, det blir det. Det er egentlig, det er veldig digg sånn der, sånn, nå, sånn, bare rent sånn økonomisk, så tror jeg sånn, podcasten er sånn nok penger til at, at jeg kan ikke leve på det alene, men det er sånn nok grunn til at jeg ikke grunnlag til at jeg trenger å gjøre så mye annet nødvendigvis, så da kan jeg være liksom veldig mye hjemme på dagtid og på kveldstid egentlig. Mm. Sånn i perioder når Marte, sånn forsker jeg i perm da, prøver å få til det på en eller annen måte. Men også sånn når vi begge da er over den kneika der, sånn, sånn, så er det veldig, på en måte tror jeg har et veldig sånn fleksibelt liv, og kan bidra med også, da. Så, ja, og det blir jo bare morsommere. Ja. Det gjør det faktisk. Ja. Fordi i starten så er det jo ikke så mye menneske. Det er mest en klump. Ja. Ja. Og jo mer menneske det blir, jo morsommere er det også å vise sånn, jeg kan gjøre dette i dag. Ja, ja. Dra og kos deg. Ja. Eller dra på jobb, eller gjør ja, ja. Ting. Vi henger. Ja. Sånn, det er jo det som er gøy. Ja. Når du liksom kan være pappa og livet. Ja. Som skal finne på noe, liksom. Ja. Det er bare å glede seg til. Ja. Jeg lurer på om vi skal, hvis ikke du har noe veldig... Nei, det var kjempegøy å prate med deg, Marius. Ligger med deg. Veldig glad for å prate både om Desken Brenner og om familieliv. Kommer det opp på min telefon et bilde av min mann da, fra sykehuset. Ligger det bittelite barn. Oh. Jeg har sånn som skifter. Ja, jeg tar det. Ja, og det kommer sånn sjokkerende ting opp noen ganger. Jeg føler at det burde filtrert det bedre. Ja, lille! Der skriker hun. Er det Jesper? Ja, det er skriker. Marius Torkelsen, kos deg masse i tilværelsen som far og podcast-gjerne. Takk. Håper du har det bra. Jeg har det bra. Takk for at du ville være med fra oss, David. Og til alle lyttere, lik og del, og kjøp boka mi God soppjakt, som er grunnen til at jeg ikke har gitt ut episode i noen uker. Men nå er jeg tilbake. Love you! Love you! Ha det! Ha det! Og jeg glemte å klappe i stedet.